Jeg ser fortsatt på harmoniske svingninger, og vi har lært oss at det kan beskrives som en sinusfunksjon, der jeg da har fire parametre jeg kan endre på, og da endre formen på kurven. Hva da hvis jeg ønsker å skrive dette her som en kosinusfunksjon? Sånn at disse beskriver samme funksjon, altså de er like hverandre. Da kan man kanskje se litt på kurvene. Nå har jeg valgt phi og c, sånn at dette blir enkle funksjoner. Og d er lik 0, så da får jeg f av x lik 2 sinus x. Hvis jeg nå skriver her en ny funksjon, g av x, som altså da skal ha kosinus i seg, så prøver jeg å skrive den akkurat likt som den jeg hadde. A ganger kosinus til cx pluss, og så må jeg finne phi. Den er ikke shortcut for, så langt som jeg har funnet, tror jeg, i GeoGebra. Gi meg beskjed om han er der. Pluss det. Nå husker du kanskje litt fra tidligere at dette kommer til å se omtrent likt ut, med ett lite unntak. Og unntaket er at denne er forskjøvet litt mot venstre. Og hvor mye er den forskjøvet? Sinuskurven, her er den på vei nedover og har et nullpunkt der på pi. Kosinuskurven er i akkurat samme fase på pi halve, altså en forskjell på pi halve. Så da betyr at jeg skal altså flytte hele denne grafen pi halve til høyre. Og husker dere kanskje at da kan jeg gjøre denne her hvis jeg endrer på denne phi, men nå flytter jeg jo den sammen, da, for begge avhengig av phi, så da gir ikke helt mening. Jeg kan ikke gjøre det her. Da må jeg heller endre litt på denne funksjonen her. Kosinus. Nå, dere husker gjennom med phi at hvis jeg lot den bli negativ, da flytter kurven seg mot høyre. Så la meg da bare trekke fra et eller annet. Da vil, og nå er jeg på kosinusfunksjonen, den grønne, da vil den flytte seg mot høyre, og den ville jeg skulle flytte seg pi halve mot høyre. Nå tror jeg kanskje det skal stemme. Ja, der la den seg akkurat oppå. Og nå kan jeg endre alle parametrene her, og de vil flytte seg sammen. Jeg kan flytte den opp og ned, endre amplituden, og de vil flytte seg samtidig. Så, for å oppsummere da, for å lage en kosinusfunksjon, så ellers er akkurat lik, så må du gjøre en liten ting. Og da er å trekke ifra pi halve. Så som sagt, eneste forskjellen her er den der. Nå kan det jo hende at vi møter på oppgave der en da får motsatt. Altså en har en kosinusfunksjon, og så skal en lage en sinusfunksjon av den. Da er det vel nok så logisk at da må en plusse på pi halve her inni. Så går du fra kosinus til sinus, så altså plusser du på pi halve inne i argumentet her til sinus. Ja, da skal vi i neste video ta oss og se på et eksempel. Så der skal vi også ta oss og repetere litt med hvordan vi kan finne sinus, eller A, C, Fi og D.